synes det utbudet av kosttilskudd er dyrt og kanskje litt dårlig her hjemme i Norge? Ta da en harrytur til Svinesund og helsekostbolaget som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund. De er åpent fra 10 til 19, 7 dager i uken, og sortimentet består blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Her får du ikke bare bedre priser enn hjemme i Norge, men du får også et mye større og sterkere utbud av treningsprodukter. Mange som ikke ønsker å få tak i her hjemme. Med stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I august og september måned får du 15% rabatt på alle Trained by JP-produkter om du oppgir kodordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. Madam President, yes. Lise Marie Sommerstad, debuterer yes. i Body Fitness. Long time coming. Ja, tredje preppen, eller? Er det tredje? Det er tredje preppen. Ja, for første gang, det var i 2020, var det det? Ja. Og så ble det avlyst på grunn av covid. Og så var det 2021. Og så var det 2021. Som vi avlyste på grunn av covid. Men endelig så er du her. Ja, nå har jeg litt trua på at det går. Ja, det skal vel mye til at det blir avlyst nå, tror jeg. Tror det. Hvordan har det gått, allting? Den preppen her har vært mye lettere. Fordi? Fordi jeg har hatt to prepper før, så jeg vet litt hva jeg går til. Og så har jeg ikke jobbet ute som murer den preppen her. Jeg sitter inne på kontor, og det er en helt ny verden, altså. Men da måtte du kanskje gjøre mer cardio i stedet for å kompensere den bevegelsen, ja, de skrittene og sånn? Ja, jeg har spist litt mindre og gjort litt mer cardio. Ikke noe sånn kjempe mye cardio, helt sånn levelig. Ja. Sånn litt bedre lydnivå her. Ja, det har vært enklere sånn sett med tanke på jobben. Ja, så har vi holdt et litt lavere kardionivå fordi jeg skal konkurrere i Nordisk og i Arnås også. Så coach, men jeg er litt redd for at hvis vi graver for dypt til Sandefjord, så kommer jeg ikke til å være menneske når vi kommer til Arnås. Mm. Så jeg er litt redd for at jeg skal bli overdietet. Så jeg har prøvd å holde det liksom på et nivå som er... Men det har, vil jeg si at det har på en måte vært helt greit frem til nå, eller du har liksom ikke vært helt nede i kjelleren så langt, eller noen dager, sier? Siste uka har vært, siste uka har vært ganske hard, men ja, de siste ukene har egentlig vært liksom, de tøffeste ukene, og sånn er det for alle. Ja. Men jeg har hatt veldig, veldig lang prep. Jeg konkurrerer jo i Strongman ved siden av, så jeg har gått ned 30 kilo. Ja, og det er vel ikke så lenge siden du hadde noen løp, et eller annet jeg så? Jeg løp Navy Race for 4 uker siden. Fortell hva det var for noe. Det er sånn militært hinderløp som går i Horten. Hvor langt? 80 kilometer, 40 hinder. Wow, det er langt. Og hinder typ som hva da? Typ pegwall, altså heiste opp etter armene på en vegg. Som er veldig mye lettere på diet. Ja, litt enklere å dra seg opp. Ja, monkey bars, hoppe fra høyder, krype under biler, sånn. Ja. Hinderløp. Og det var noe du bare fikk for deg noen dager før, eller var det noe du hadde faktisk trent til? Nei, vi hadde et par stykker på gymmet som gjerne ville være med, og så sa jeg, ok, men jeg kan bli med, så er vi lag. Og så lunta vi litt sånn gjennom vårt eget. Og så du heiv deg på da, ja, mer eller mindre? Ja. Det er kult gjort da. Og så gikk det? Siste... Nei, det... Du vant ikke? Nei, jeg vant ikke. Ganske langt unna, men vi hadde veldig gøy. Men du gjennomførte? Gjennomførte. Det er faen med rått. Gjennomførte to strongman-konkurranser i sommer også. Mens du var på prep? Ja. Veldig forsiktig. Ja. ja, ikke sant. Men hvordan er det? For jeg mener, strongman og hva skal jeg si, fitness, det er jo på en måte så er det litt av det samme, men allikevel så er det totalt motsatt av hverandre, i hvert fall under en prep. Det er, hvis du konkurrerer i strongman off-season, så har du en veldig god grunn til å, du må opp i vekt igjen etter diet. Så jeg synes at etter at jeg begynte med det, så har den der kneika når du avbryter dieten vært mye greiere. For du har på en måte en visjon for hvorfor du må opp igjen. Den ser jeg. Og når du konkurrerer i fitness ved siden av strongman, så har du en god grunn for hvorfor du ikke kan bli så feit.
Ikke sant? Du holder det liksom sånn in between. Ja, du utfyller hverandre fint. Ja. Men just det du snakker om der, for det er noe vi har snakket mye om på podcasten, just det etter diet, og det er mange som går på en smell, som sliter med både det ene og det andre, at det er vanskelig å legge på seg, man vil ikke gå opp i vekt, etc., etc. Men så som du sier, då har du ju faktiskt ett mål med både det att gå upp i vikt och det med träningen och varför du faktiskt ska spisa och lägga på dig. För det mår du om du ska bli starkare och kunna prestera då i Strongman. Så det är en jävligt god grund rätt och slett. Ja ja, du må jag trivs nog kanske bättre när jag är 10 kilo tyngre än det är nu. Ja, du gör det. Ja. Ja, nu är jag lite sån. När jag tar av mig bikinin så ser jag ut som en gutt på 16 år som har börjat att träna liksom. Men det er litt gøy å være i form også. Det er litt gøy å være i form, men jeg føler meg nok liksom mer feminin og flott. Jeg har litt mer fett på kroppen, så jeg gleder meg veldig til å få på litt. Ja, jeg ser det. Gleder meg til å legge på meg igjen. Ja. Men så preppen da, sånn sett, kan man si, har gått bra den denne gangen da. Det har ikke vært noen problemer i det hele tatt. Ingen, jeg har ikke hatt noen problemer. Magen har vært helt fin. Ja. Startet du tidlig, eller? Ja, jeg startet i juli i fjor. Jul i fjor? Juli i fjor. Juli i fjor? Jeg kom hjem fra, vi konkurrerer litt hos internasjonal konkurranse på Vinstra om sommeren. Kom hjem derfra første uka i juli og veide 92 kilo. Og nå er du? 63. Ja, ja, men da har det gått gradvis. Ja. Det er jo egentlig en god tid å bruke på den vektnedgangen da. Väldigt behagligt att ha. För då tränger du så mycket och köra hårt eller någonting utan det går gradvis ned över hela vägen. Väldigt behagligt mått att vara på det. Mm. Är spänt nog för inför imorgondagen då. Ja. Är du så du jag regnar med du är lite van till att snacka för andra människor och såna ting. Blir detta något av det samma tror du? Det är att stå på scenen i en bikini? Jag jobbar som aktmodell i många år då så akkurat det är jag kanske inte så. Det er ikke sånn kjempebekymret for. Jeg er mest bekymret for å være tørst så lenge. Ja. Og vi må jo også nevne nå siste året så har du blitt ny president i forbundet. Gratulerer med det. Takk. Er det noe som alltid på en måte har lokket deg? Eller var det noe som kom bare sånn helt plutselig? Eller hvordan? Jeg hadde ikke tenkt på at det var en mulighet engang, og så ble jeg ringt og fikk beskjed om at Elisa hadde lyst til å fokusere på andre ting. Og så spurte de om jeg hadde lyst til å stille opp, fordi de var litt sånn litt i stuss om hvem de skulle spørre. Tenkte jeg, ja, det kan man vel gjøre. Men jeg tror nok det er lettere å være debutant når du ikke er president. Ja, den ser jeg. Det er det jeg føler mest på. Ja, for nå under preppen, du har jo vært med og arrangert NM, og du har sikkert hatt et finger med i speilet her i spillet her i Sandefjord, tenker jeg. Så sånn sett, du har hatt nok å gjøre på preppen, tenker jeg. Og vi er ikke helt i mål med NM heller. Det skal jo planlegges hvem som tar hva ned til Kristiansand. Det skal avtales de siste timene mot hotellet, og sånne ting er jo på en måte litt sånn ekstra. Og alle ringer og spør deg? Alle ringer meg. Og så går man ut på scenen og alle dommerne vet hvem du er, og det tror jeg kanskje ikke er en fordel. Men så har deg på tråden, holdt jeg på å si. Hva var egentlig grunnen til at NM nå blir i Kristiansand? Vi hadde egentlig boket Lillestrøm, og så var vi ikke fornøyde med backstage-lokaler i Lillestrøm. Lillestrømsteinen var kjempefint, utrolig mye folk, kjempemasse atleter. Skikkelig god stemning, et av de beste stemningene jeg har vært på. Så all ære til Elise og Heidi som arrangerte et kjempestemning på Lillestrøm. Men backstage-fasilitetene, både for utøver og coacher, var ikke bra. Og de var litt vanskelig å samarbeide med. Litt sånn, vi ble lovet ting, og så kom vi dit, og så bare, nei, det hadde vi aldri hørt om. Og så har jeg en venninne fra Strongman-miljø som er salgsdirektør på Caledonien i Kristiansand. Og så var jeg litt sånn, du har ikke en god pris på meg. Caledonien er et kjempeflott hotell. Ja, det betyrte det selv der for 23 år siden. Ja, og nå har de pusset opp. Hele hotellet er i Art Deco-stil, og det er så lekkert, liksom. Kult. Så fikk vi en kjempegod pris av Ninette, som var på en måte under halvparten av det vi ga for Lillestrøm. Ok, den ser jeg.
så tenkte vi at ja, man kan jo flytte det litt. Alt trenger ikke skje i Oslo. Altså, Oslofolk er vant til å ha det i byen sin, men alle som bor utenom må jo fly uansett. Ja, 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 absolutt. Som vi da har det i Kristiansand eller Oslo, det spiller ikke så stor rolle. Ja. Men, da må jeg spørre, tror du at oppmøte publikum kommer til å bli så stort i Kristiansand? Helt ærlig så tror jeg nok at det ikke blir like mange som kommer til Kristiansand som kommer til Oslo, fordi det er mange miljøer i Oslo som det ble veldig lett å dra dit på Lillestrøm. Samtidig så tror jeg at vi får et veldig sånn, jeg tror vi får en veldig sånn fin stemning i Kristiansand da. Mm. Det er plass til alle hotellene, jeg tror veldig mange kommer til å bo på hotellet at det blir litt sånn, jeg tror det kan hende vi taper litt publikum, men jeg tror vi får et bra stemning altså. Jeg tviler ikke. En annen ting jeg har lyst til å spørre om, det er jo relativt få påmeldte nå både Sandefjord og til NM. Nå vet jeg ikke om det har oppdatert seg i løpet av dagen til NM. Men i morges når jeg sjekket så var det 64 påmeldte til NM. Hvilket er veldig lite. Og samme her i Sandefjord. Har du noen formening om hvorfor det er så lite atleter? Jeg tror nok det er en kombinasjon at vi hadde veldig mange atleter til våren. Mm. Og så har ting blitt svindyrt det året her. Så jeg tror rett og slett at mange ikke har innsett at de har ikke råd til å stille denne sesongen. Og det ser vi jo, altså, alt går jo ned. Varesalg går ned, matvarehandelen går ned. Folk er litt sånn i sparemodus, og vi har sett at det er en del folk som begynte diet og hoppet av. Så jeg tror rett og slett at for mange så er det et økonomisk aspekt. Det koster ganske mye å konkurrere en sesong, vet du. Ja, for det er en stor utgift. Det er en stor utgift, og hvis du kjenner at det nå må du på en måte stramme inn litt. Vi vet at demografien i forbundet er sånn at det er veldig mange unge, veldig mange studenter. Og da tror jeg at mange rett og slett har fått bortprioritere denne sesongen. Mm. Og det tror jeg kanskje vi kommer til å se neste sesong. Ja. Hva med NPC? Det er mange som går til, eller ja, man kan på en måte si at det er mange, om man ser prosentuellt sett hvor mange deltakere det er her nå. Om da 10 stykker går til NPC så blir det prosentuellt sett ganske mange. Er det noe dere er redde for at fler og fler kommer til å gå til NPC? Og hva eventuelt går å gjøre for å beholde dem i IFBB? Ja, vi ser på litt tiltak nå fram mot forbundstinget. Det er veldig lite sånt jeg kan gjøre før forbundstinget, så det må gå på forbundstinget. Mm. Men jeg tror at NPC og EFB egentlig kan leve ganske godt side om side. Mm. Fordi utøverne som gjør det veldig bra i NPC har en helt annen fysikk enn de som gjør det veldig bra i EFB. Mm. Så jeg tror at å ha muligheten til å konkurrere i begge ville vært på en måte beste for utøverne. Og så tror jeg at de som lukter veldig på NPC, de kommer til å gå over til NPC uansett. Mm. Og de som liker den greia vi har i FNB, de kommer til å være her uansett. Mm. Og så kan vi ikke tvinge noen. Vi kan prøve å på en måte gjøre tiltak så de skal bli hos oss. Men jeg tror at de som utgangspunktet lukta på NPC kommer til å gå over likevel. Ja. For det er litt andre poseringer, litt andre fysikker, litt andre krav, litt andre dømmekriterier. Så jeg tror egentlig at man ikke skal dramatisere det. Jeg tror det er lett å skape en konflikt som egentlig ikke er der. Mm. Ja, jeg snakket med en utøver som trodde at jeg var sur på ham fordi han hadde gått over til NPC. Ja. Og da ble det sånn, men herregud, du gjør det jo kjempebra i NPC, og du er jo en norsk utøver, så det er jo stas for oss at du gjør det bra. Ja. Men det kan jeg for så vidt på en måte forstå da, for jeg bare vet noen utøvere har sagt at om de for eksempel har gått til NPC og tagget dere i et bilde, så vil ikke det bli delt videre på IFBB sin side. Så jeg forstår at noen kan få det inntrykket at IFBB er veldig sånn anti-NPC da. Det handler jo om at våre sosiale mediekanaler skal være en kanal hvor vi markedsfører våre utøvere. Og det handler ikke om at vi ikke liker NPC eller har noe mot NPC-utøvere. Det handler om at det er vår markedskanal, og da vil vi prioritere våre utøvere. Mm, jeg ser det. Er det noen mulighet for at i fremtiden at man skal kunne konkurrere i begge forbund uten å bli avstengt?
Vi har snakket om at vi må gjøre et eller annet. Jeg tror ikke IFBB er tjent med å utestenge. Jeg tror ikke MPC er tjent med at vi lager et sånt skille. Jeg tror at det beste for både utøvere og oss hadde vært at man fikk lov å konkurrere i begge. Yes. Men vi har en jobb å gjøre inn mot Rafael og inn mot sentralstyret i Spania, som er veldig, veldig steile. For det er altså ingenting som går å bestemme opp til hvert enkelt land, utan det er sentralt i IFBB. Ja. Men jeg vet at flere land jobber mot Rafael, ja. Og har det som en agenda, at det er de små landene sliter med den regelen som vi har fått tredd nedover hodet, ikke på en måte har noe vi skulle ha sagt om da. Ja, ikke sant. Og de små nasjonene sliter på grunn av den regelen. Ja, jeg har ikke tvil om det, og så, jeg mener, så liten som sporten er, ikke sant, det er jo ingen av forbundene som tjener på det. Nei, og i Danmark så knakk det jo forbundet. Ja, nettopp. Ja, men det er jo det vi er, det er jo på en måte ankerpunktet vårt, at vi vil at dere skal ta hensyn til at vi ikke har så mange utøvere at vi har råd til å ha en sånn regel. Ja, ikke sant. Så, men det er det er en jobb å gjøre det. Det er politikk, ass. Jo, men da er du rette personen til det, ikke sant? Veldig steil politikk. Ja, men det høres jo veldig lovende ut, at det er i hvert fall noe som dere har, eller som dere kommer til å prøve å jobbe med og gjøre noe med. Det er ingen i det norske forbundet som veldig gjerne vil holde den regelen. Nei. Kult. Det håper jeg virkelig blir noe av, altså. For det hadde vært helt supert. Det hadde vært, jeg tror det hadde vært det beste for utøverne og det beste for oss. Ja, ikke sant? Også. Ja, for da er det, ja, bare som nå forrige helg, da er det flere av de utøverne som konkurrerte der, kunne fint vært med nå her eller til NM da, ikke sant? Ja, eller mange av utøverne som kanskje har lyst til å konkurrere i IFBB hadde kanskje passet bedre i WWFF. Ja. Så, for den saken skyld, ja. Og hvis de prøver det nå, så kan de på en måte ikke komme tilbake for 2 år, og det er jo litt trist. Ja, men så bra. Masse lykke til i morgen. Takk. Jeg gleder meg til å se. Du, og jeg må se det. Du ser kjempeflott ut. Tusen takk. Så det blir gøy å se deg på scenen i morgen. Veldig spent. Skal få meg et lag med farge nå, så blir det bra. Tror det. Lykke til. Takk.